Du er som et lyn, du. Ja, med stikkordene dine, mener jeg? Ja, jeg vet det. Men du er ikke bare et lyn med strikkinga, det er med alt du finner på. Ja. Lyn, ja. Jeg mener til å tenke, jeg. Det er nok nå. For denne gangen. Hva er det? Ikke noe. Sitt bare i ro, du. I morgen må du finne på noe å gjøre for meg. Dette gjeng ikke lenger. Ja. Nå kan jeg ikke se på dette lenger. Jeg har ikke skaffet noe til huset på... Nei, det en stund siden du sist kom med noe, ja. Slik skal du ikke si til meg. Du skal tale til meg som folk. Ja. Det skal jeg. Mattis, hva ser du? Jeg ser ingen. Nei vel. Du er rar, du. Skulle jeg se et kvart hver gang jeg ser ikring meg? Hvordan ville jeg bli laget da? Da ville jeg bli fulgt. Du, mitt. Nebb imot stein. Men Hege. Hva er det nå? Du begynner å bli grå. Åja. Og så grå at... Jeg har ikke sett det før i dag, jeg. Visste du om det? Det var jammen tidlig. Og så grå at... Hege! Hva er det nå, da? Nei, det var ikke noe likevel. Du kan bare drive på med strikkinga, du. Det var noe godt, det, Mattis. Ja, for det kom vel ingenting i vegen for dette om jeg sa det om det grå håret du er? Nei da. Det visste jeg om, vet du. Ja, du er knivskarp, du. Hører du, Hege? Ja da. Men jammen var det tidlig å bli grå. Ja, kjære alle, hjertelig velkommen. Dette var også da Tom Styve og Ingvild Holte Bygdenes, som har de to hovedrollene i vår oppsetning av Fuglene. Og når jeg sier velkommen alle, så inkluderer det selvfølgelig at dere fremmøtte, samt de som følger oss på strømming et eller annet sted i landet. De er også hjertelig velkommen med på dette. Årsaken til at vi har invitert er altså at vi på Riksteatret, hvor jeg da er sjef, og mitt navn er Tom Remlov, vi skal sette opp Fuglene, og vi har premiere neste uke på en ny dramatisering og følgelig helt fersk innstudering av denne klassikeren. Og det har gjort at vi stiller oss spørsmålet, og det har vi måttet stille oss også før vi valgte å sette det opp. Hva er nå en klassiker, og fremfor alt, hva skal vi med klassikerne, og er det klassikerne vi skal noe med? Og så har vi fått noen til å hjelpe oss å belyse det temaet. Og det er to ytterst nålevende forfattere. Det er et forenende prinsipp ved de to, det er at de begge har vunnet Vesaas-prisen. Jeg er klar at det er liksom å strekke forbindelsen litt langt, men det er i hvert fall en årsak. Så er det også sikkert det at det går an kanskje å hevde, i hvert fall kan jeg hevde det her jeg står og foreløpig er uimotsagt, at det er muligens kommende klassikere. De to da representerer eller begår her de er i levende livet. Så det er altså da Kjersti Anestad Skomsvold. Og Kjersti, hvor er den? Der. Så velkommen opp. Og
Kjersti, du skal sette deg der. Og så det Tore Renberg. Og Tore, du sitter der. Og så det Lasse Kolsrud, som da skrivende i denne sammenheng. Han har dramatisert vår oppsetning, eller vårt stykke. Men han iscenesetter også, så han det som heter autør. Så vær så god. Og årsaken til at jeg står med denne ikke for å liksom illustrere et eller annet om mobiltelefonens elendighet og klassikernes kamp mot dette, men det rett og slett at jeg har ikke klokke på armen, så da må jeg ha klokke på telefonen. Og det for å respektere de fremmøter, slik at vi holder tidsskjema. Hjertelig velkommen. Tusen takk for at dere vil være med. Du jo selvfølgelig på lønn, sånn at... men vi har, vi har altså et innledende spørsmål, som hva en klassiker? Dere må ikke bli tause av det, for det akkurat det det alle de andre forberedt på at dere skal svare på det i hvert fall. Skal vi begynne med deg da, ettersom du den eneste kvinnen her på podiet? Ja, jeg føler liksom det to måter å svare på spørsmålet. Det litt som forfatter, eller litt som hvis man jeg vet ikke, litteraturviter, eller har et mer sånn overordnet blikk da, på litteraturen. Men jeg tenker sånn, når jeg leser, så jeg opptatt av hva forfatteren prøver å få til. Og at forfatteren kanskje prøver å få til noe han eller hun helt ikke vet hvordan skal få til. Og at man gjerne mislykkes litt. Det bøker jeg liker, hvor man litt mislykket. At det litt mislykket, at det en skjørhet, at det en brist der. Og jeg tror jo også at mange klassikere de hvor det en skjørhet, en brist, hvor det mer... Altså at det noe grenseoverskridende i hvert fall. Mm-hmm. At det mer bryter med samtiden enn bekrefter samtiden. Og at det kanskje kan være litt vanskelig å se der og da at dette blir en klassiker, nettopp fordi det noe man ikke har sett før. Men at det da ettertiden da, som viser hva som blir klassikerne. Du mener bare det faktum at det har overlevd? Ja. At noen fortsetter å interessere seg? Fortsetter å lese, fortsetter å sette det opp. Ja. Altså, jeg har lest meg til at T.S. Eliot, som jo var en sånn tradisjonsforvalter og tradisjonsfanebærer, han argumenterte seg frem til at strengt tatt var det bare én klassiker. Eller en klassisk dikter, og det var Vergil. Alle de andre falt igjennom klassikertesten. Ja. Din virker som den betydelig videre. Ja, og jeg merker at jeg definerer litt klassikere selv. Altså jeg måtte google litt det der. Hva det som defineres som klassikerne? Og det jo også bøker jeg tenker, altså er klassikere som nødvendigvis ikke på Harold Bloom sin liste. Mm-hmm. Alle vet Harold Bloom? Hun vært den som ikke vet det, liksom. Nei. Ja. Mats, da. Dette må vi ta etterpå. Ja. Mm. Altså, Herre Blum, han utlandets svar på Torbjørn Røy Isaksen. For, som du vet, Røy Isaksen ville jo at vi skulle lage en liste over de 100 beste og viktigste og bevaringsverdige verkene i norsk litteratur. Blum hadde da verdensutgaven av det, altså kanon, som det heter. Det var han du nå refererte til. Det var han jeg refererte til. Ja. Fra du på NRK. De forklarer det innlysende. Bare sånn til. Ja, ja. Men med sånn kanonisering, det tenkte jeg på også i forbindelse med den samtalen. Da, fordi med Torbjørn Røe Isaksen så tenkte han liksom at det var staten som skulle bestemme. Men så jeg tenker sånn, altså, det sånn med en boksamling. Da. Altså, når noen velger ut bøker, da tenker jeg det har egentlig ikke så mye å si. Altså hvor sjeldne de bøkene eller hvor mye de har vært, eller sånn. Det personligheten til den som samler som interessant, da. Og det tror jeg også med en sånn kanonisering at kanskje egentlig litt interessert i Harold Bloom, hvordan han hva han tenker. Og at det ble litt sånn, jeg vet ikke helt hvis staten skulle bestemme. Da skal vi komme tilbake til Bloom i deg og få høre hvilke som, eller i hvert fall noen av de som ville komme på din liste. Ja. Tore, kan du... rakk du hånden i verden å gripe inn dette, men så vil du begynne på begynnelsen. Hva en klassiker? Vi lever i en sånn tid hvor man kan si sånn... Hvor man kan tilsidesette fakta, så kan man si at jeg føler at dette en klassiker, og jeg føler nå at Kjersti, du litt inne på det, så nå må jeg få lov å korrigere deg litt der. For det altså, det finnes kanskje to måter å tenke klassiker på utenfor liksom sånn tradisjonstenkning. Det ene er et sånn idealistisk syn på det,
og det andre et liksom, pragmatisk syn på klassikeren. Det idealistiske synet vil jo da være et blumiansk, blumsk syn, kan man si, og det er forestillingen om at det finnes en objektiv kvalitet, sant? Det forestiller om at det finnes en litteratur som er helt suveren, helt upåklagelig. Blum bruker, kan han bruke selsomhet og skjønnhet, sant? Som definisjonsmarkører da. Og den litteraturen, den er mystisk allmenngyldig og mystisk tidløs. Og den bare kommer til oss, det er Dante og det er Shakespeare og det er Goethe og så videre. Og den har dette mystiske klassiske i seg, og det er romantisk syn på det og idealistisk syn på det. Og så har du et litt mer... Selsom og skjønn. Selsom og skjønn, det liker veldig godt. Det er, det er vakkert da. Ja, Blum kan skrive, så derfor kan han kaste det. 1-0 til Blum. Ja, det er topp. 2-0 faktisk. Og så er det et mer pragmatisk syn på klassikeren kanskje, som er sånn... En klassiker, det er en tekst som har overlevd. Av x antall grunner. Den har kommet seg inn i skoleverket. Folk har... Ja, men det er sånn. Folk har snakket... Så mange mennesker og... Teater har lagt, folk har lagt teaterstykker av det, de har lagt radioteater av det. Folk klarer ikke å slutte å snakke om det, og den driver å overleve. Og blir liksom eset ut, og blir markør i kulturen. Sånn er det med fuglene. Kritikerne liker den, publikum liker det. Mor og datter og bestemor liker det. Og da er det blitt en klassiker. Og så sier vi på folkemunne, ja, men det er jo en klassiker. Det er ikke Blums et syn, egentlig. For Blum vil kunne si om sånne tekster, nei, det er ikke en klassisk tekst. Han vil kunne slå krokfot på en sånn tekst og si, ja, men den er ikke klassiker, det er bare en som folk liker. Og da er jo du på Blum-hakket. Altså, ja, egentlig. Egentlig sier du at hver mann sin liste, hver mann sin kanon. Ja, men, altså, men det er jo også det som, de som overlever, men hvilke er det som overlever? Og der tror jeg på det... med at det er bøker som bryter med samtiden mer enn å bekrefte den. Da. Noen som gjør noe annet, og kanskje forfattere som prøver på noe de egentlig ikke helt får til. Og så viser det seg å bli... Og så ser man verden på en ny måte. Ja. Nå tror jeg du snakker om den litteraturen du liker. Ja. Den litteraturen du vil ha. Ja. Det er det jeg tror du gjør. Ja. Jeg synes jo, hvis jeg oppfatter det rett, jeg synes det var interessant. Altså, vi kommer til det, Lasse. Ingen fare. Jeg synes det er veldig kloke. Ja. Når du snakker altså om brister, altså verker med brister egentlig, ja. At de liksom er en, ja, det er et sentralt kriterium nærmest for noe som kunne bli en klassiker. Overdriver jeg litt nå? Altså, har jeg tolket deg litt for langt, for å si det sånn? Nei, altså det er ofte bøker jeg er interessert i, og jeg tror altså det med å få til noe grenseoverskridende, at det er også bøker som kanskje ikke da i samtiden blir sett på som, kanskje de ikke får de altså beste kritikkene, fordi de kanskje er ikke sånn som man forventer at bøker skal være. Da. Det er vanskelig for samtiden å gjenkjenne det geniale i dem, fordi det er noe man ikke har sett før. Da. Men jeg tror også at de har en større overlevelsesevne enn de som... får til det som samtiden forventer at skal være i en bok, da. Du har et tekst med deg, Lasse, som du selv har... Ja, det er urettferdig å si, han er bedt om å få lest den. Det har han ikke, men han har veldig raskt sagt ja. Som egentlig jeg hadde tenkt du skulle by på litt senere, men sånn som Kjersti snakker nå, synes jeg det er på sin plass at du leser den. Ja. Ja, dette er en tekst som egentlig ikke handler om klassiker, men handler om det motsatte, det nye. Det er da skrevet av en viss forfatter som heter Tarjei Vesaas, som skriver om dette her, denne nye formen og det nye i diktninga. Denne nye formen, spørsmålet er hvor langt det skal drives. Kaste lausriven ord utover et kvart ark, og la deg ligge der de kommer nedpå, synes jeg er tvilsam dikting. Men jeg synes det er rett at noen driver på med det. Det kommer an på hva han kjente, han som slengde ordene nedpå. Det er store voner i kaos, mindre i en velstelt blomsterhage. Det må eksperimenteres. Det er det som er røslet,
og livskim og fornying. Det blir forstått av noen. Og det er slike som ber fornyingen over mørke skar og stillestående dauvatten, og blir selve en grobotten for det som heter framtid. Der det ikke er røslet framover, lurer døden. Derfor skulle folk være takksomme og at det finnes folk som bruker dyr ungdomstid på noe fullkomment lønløst, fordi det har en sång i seg. En sång som kan låte fælt, men sången renser seg den, som en vassflaum renser seg under fart. Leseren må gå til lesingen uten fordommer, så kanskje han kjenner i seg hva bokskriveren vil fram til. Det skal ikke skrives så det blir skjøna med kaldt hjerte. Det bør være en god del som leseren enast kjenner inni seg. Leseren må få høve til å åpne sine egne hemmelige rom. Han må få være med i svingene, og det kan han mye mer enn han først innbiller seg, gudskjelov. Ja. Men her skriver jo Vesaas om det du snakker om. Ja, ja. Han sa akkurat det samme. Hadde du lest dette? Nei, men nå tenkte jeg, jeg driver og skriver om lesing og skriving for tiden, så tenkte jeg, jeg trenger jo ikke å skrive noe. Vesaas har jo skrevet til han. Ja. En klassiker, med andre ord. Ja. Vesaas skriver, forteller ikke her om klassikere, han forteller om nyskaping. Og det tror jeg... Skal jeg protestere litt på? Skal jeg bli han som protesterer? For det er ikke det samme. Tore, du er jo en gammel barneskuespiller. Kan ja. Du hente frem den i deg og så henvende deg utover? Ja, det kan jeg gjøre. Og det er ikke det samme, tenker jeg da. La oss ta en moderne klassiker av Beatles, Lars Ove Christensen. Ikke et nyskapende verk i det hele tatt, men et fantastisk verk. Det er klassisk verk. Så liksom, jeg skal ikke forveksle avantgarde og nybrottsarbeid med siden vi skulle diskutere det klassiske eller klassikeren, for det tror jeg ikke er. Jeg tror ikke, da vil mange fantastiske, klassiske tekster falle ut av den definisjonen. Og Vesaas selv er jo en fantastisk... Når jeg gjør sånn... Hadde du avtalt det? Ja, da. Det lå inne i repertoaret. Vesaas selv synes jeg er så bra eksempel her, for han er både tradisjon... Han er både tradisjon og nyskaping. Og han skrev jo veldig eksperimentelle bøker, Brannen, Båten om kvelden, sant? Sene. Skrev han også klassiske, får vi si, nå bruker jeg ordet klassisk i navn for sant, eller tradisjonelle fortellinger. Og det var han også god til. Fuglene er ikke det mest eksperimentelle han gjorde. Det er også en ikke sant, nok så lettlest, rett frem roman, hvor han ikke bryter. Det er ikke mest modernistiske ved oss. Så hans forfatterskap synes jeg er et godt eksempel på... Han skrev klassisk, han ble klassiker for oss. Både de mest eksperimentelle bøkene hans inngår der, og de mer tradisjonelle. Altså, hvordan ville du definere en klassiker? Har jeg lyd? Eller, det var ikke jeg som ble drept. Nei, som ble skutt her. Nei, for meg er en klassiker, det er rett og slett en bok som har overlevd tida, som jeg plukker opp, og som berører meg dypt og inderlig. For meg er det da en klassiker. Kontra moderne litteratur. Så for meg så er det noe fra fortida som jeg kan plukke opp i dag. En Shakespeare, eller Ibsen, Vesaas, som da treffer meg i år 2019. Det er en klassiker som fortjener å være klassiker. Da. Så det er en veldig personlig tilnærming, vil jeg si, men det er som vil definere det. Jeg er også enig med Tore sier om det lille utdraget av teksten her, for den handler ikke om klassikere, det handler om nyskapning, og det å være nysgjerrig på det nye, og på det som kommer, og det er jo sånn ofte blir klassiker av oss, at noen tør å gå, det skrittet tør å gå inn i andre rom, ja, som var Kjerstis poeng. Ja. Som Kjerstis poeng, sier jeg, ja. Men så er det, ja, eller er det? Nei, for jeg tenker også det med hva som føles nytt, da, selv om det er skrevet for lenge siden. Og jeg elsket Beatles, men det kan også føles mer datert enn om du leser Kafka, eller om du leser Beckett.
Så jeg tenker at det også er en forskjell der. Ja, er det slik at klassikerne står i veien for de som skaper i nåtid? Nei. Sånn ser du når Tore Gjelberg tenker. Ja, da ble det grublet her. Om det står i veien for oss som skriver nå, altså, tenker du? I teatret så er det et spørsmål som veldig ofte dukker opp, og dine kolleger dramatikere, og du har jo også skrevet teater, de sier at Ibsen står i veien. Ja, sånn, ja. Fordi teatret sammenligner alle, alle som ønsker å skrive dramatikk, som ønsker å komme inn i teatret, de sammenligner med Ibsen. Og da er det jo sårt, men sant, at du risikerer å falle igjennom. Altså, da vil jeg vri og vende på deg. Jeg husker at, hva den heter? Einar Már Guðmundsson, islandske forfatteren, vet dere, kjenner han. Når Halldór Laxness døde, som var Islands nasjonaldikter, altså han var større på Island enn Hamsun var i Norge, så det var liksom sant, han eide hele Island. Når han døde, så ble Einar Már Guðmundsson spurt om endelig nå kan dere skrive når dere er frie. Sant? Det var som om Bergman skulle dø i Sverige. Sant? Så for du har sikkert stått i skyggen av Halldór Laxness hele livet, så sa han, nei, jeg kjenner ingen skygge, bare solstråler. Og så for meg er klassikerne bare inspirasjon, altså. Det er solarium for meg. Herregud, ingen problem. Gi det til meg. Kom igjen. Ja, så. Hvor står du i denne saken, Kjersti? Jo, jeg kjenner meg enig der. Altså, eller jeg kjenner en sånn her lengsel etter å henge sammen med de som har skrevet før. Ja. Og det er sånn her, ja, når Beckett har vært i verden, da kan jeg også være her. Og når jeg leser Beckett, så kan jeg også skrive. Så. Dette har jo du løst på din måte, for å kalle bikkja di for Beckett. Ja. For å være smedig. Ja. Det er deilig å få ropt Beckett flere ganger om dagen. Nei, men de tekstene som du... De forfattere leser jo på en annen måte. Eller, de leser som vanlige folk, ja, og så leser du også på en annen måte. Du leser med en sånn forfatterblikk, sant? Og leter og finner en havn og anker opp i og sånn. Og det kan være så befriende å reise til, synes jeg, en bok som er gitt ut i 1851, og se at det der... Der er det noe. Akkurat nå leser jeg en bok fra 1851, nemlig. Hvilken da? Og det er Billy Budd, den boka som Herman Melville døde fra. En fantastisk tekst. Thomas Mann skrev en gang at det var den mest perfekte historien som er fortalt. Det er det ikke, men han er kjempebra. Og det er så herlig å være dumme Tore, født i 1972, og kjenne at der er det noe å hente. I en sjømannsroman fra 1851. Fantastisk. Ja. Altså, hvis du skulle velge den siste oppsetningen du skulle gjøre, måtte det bli, jeg mener ikke å si at du ser gammel ut, måtte det bli en klassiker? Nå kan det hende at dette blir den siste oppsetningen jeg gjør, så da blir svaret ja. Nei, egentlig ikke. Jeg har egentlig vært mest opptatt av moderne dramatikk, moderne litteratur, og prøvd å bringe på scenen de historiene. Så for meg dette er første gang jeg gir meg i kast med en klassiker. Så overhodet ikke, og jeg føler heller ikke noen ansvar for å bringe klassikeren til scenen. Ikke noe sånn pedagogisk opplegg fra min side. Jeg er en enkel sjel. Jeg leser ting som tar fyr i meg, og som jeg får lyst til å da formidle på en scene. Fordi jeg både synes at det forteller meg noe, og dette har jeg lyst til å bringe videre til andre folk på en scene. Så det er, for meg er det helt irrelevant om det er en klassiker eller ikke. Dere har i hvert fall brukt noe av deres liv på faktisk å fremme en par klassikere. Altså, dere har begge skrevet en bok i en serie, jeg vet ikke hva den serien heter, som er, altså, dere leser, det er Nasjonalbibliotekets serie, er det det? Mm-hmm. Ja. Og du leste Fønhus. Mikkel Fønhus, ja. Og du leste Sandemose. Ja. Hvordan oppstod dette? Nei, de ringte og spurte. Anything for money, liksom? Har du det? Nei, absolutt ikke. Det var ganske godt betalt, egentlig. Men det var ikke... Ja, ikke vet hvor mange bøker skrev Sandemose. Jo, veldig mange. Fønhus skrev 70. Ja, det var mye å lese.
Så jeg vet ikke hvor godt betalt det var. Du må tenke, Tore, du må tenke deg om neste gang. Ja. Nei, men jeg gjorde det med glede, gjorde ikke du? Jo, absolutt. Ja. Ville vite noe. Ville, for å skjønne noe om nåtida, eller kunne si noe om nåtida, så må man jo skjønne noe av fortida. Og for å også kunne gjøre seg noen tanker om fremtiden. Men jeg leste det veldig som en forfatter. Jeg var veldig, det jeg var redd for var at jeg skulle gjøre det som en sånn, sånn som man leste på, jeg vet ikke om du hadde sånn, jeg begynte å skrive sent, jeg var 25 år da jeg begynte å skrive. Og før det så leste jeg på sånn måte vi lærte på skolen, sånn, som egentlig handlet om å være en god oversetter. Og det samme med Vesaas, da vi leste han, at det, ja, dette betyr det, og dette symboliserer det, og så videre. At det å være en god leser handlet om å være en god oversetter. Og så begynte jeg å lese på en helt annen måte da jeg begynte å skrive selv. Da. Og da handler det sånn som du snakker om lesingen, om det å bli berørt. Og som Vesaas skrev også, det å, at en annens verden kan forløse din egen, da, og åpne opp noe i deg selv. Og det å lese Fuglene før og etter at jeg begynte å skrive, var to veldig forskjellige opplevelser. Og det var det jeg også tenkte på med Sandemosa, at nå skal jeg lese som, altså, hva betyr dette for min skriving? Hvordan kan dette synes i min skriving? Og ikke skrive om Sandemose sånn jeg tenker er riktig å skrive om Sandemose, da. Eller som jeg skrev om han før. Men du valgte deg Sandemose, eller fikk du det tildelt? De foreslo det, og så tenkte jeg, ja, jeg hadde bare hørt sånne skrekkhistorier om han. Om at han stjal masse kniver på restaurant, ja, og kom med masse blod på hendene, og ja, masse sånne historier. Og ta liv av Inger Hagerup og sånne. Ja, sånne ting, ja. Ja, og så skjønte jeg jo hvorfor de tenkte på meg da jeg begynte å lese, fordi jeg ble, jeg synes han var sånn her besserwisser, sånn her sånn mann som liksom skulle fortelle meg hvordan verden er, og også elsker sånne sannheter om litteratur, da, sånn mord og kjærlighet er det eneste som er verdt å skrive om. Og jeg også elsker sånne sannheter. Så jeg skjønte at de liksom hadde sett en parallell der, så jeg tror det var liksom å møte meg selv. Og ting jeg kunne bli irritert over var også noe jeg kan synes er litt irriterende med egen, da jeg skriver selv. Så det var nok en plan bak det, ja. Har du tilsvarende bud på en klassisk sånn forfatterreplikk? Alle har mord og kjærlighet og sånn. Om jeg har min egen? Ja, hvilken er det du vil bli husket for? Åh, jeg har så mange. Ja, du har det, ja. Altså, jeg vet ikke selv hvilke jeg har funnet på eller lenger, eller om jeg bare har sagt så mange ganger etter å si alltid, men kanskje er alt vi ønsker oss her i livet en sorg så stor at det tvinger oss til å bli oss selv før vi dør. Den er jeg veldig glad i, ja. Ja, den er jo klassiker. Potensialet. Ja. Tor, altså Fønhus, hvordan oppstod det valget? Ja, nei, jeg fikk invitasjon, skrive om noe som har vært fortidens folkelesning, det var oppdraget. Og så hadde jeg lyst til å finne noe som jeg ikke hadde lest selv, og som jeg var, gikk med en klar følelse av at var død litteratur, med unntak av i Valdres. Hvor Fønhus er selvfølgelig ikke en død litteratur. Men jeg ville gå til det for å se hva det som har hendt på veien. Har det ramlet sammen av en grunn? Er det blitt dårlig? Er det gått ut av tiden? Eller er det andre faktorer som gjør at det har samtalen rundt den litteraturen har forstummet? Og Fønhus er en kjempebra forfatter. Han var jo også nær venn. Brevskrivende venn, og vil jeg tro mer enn det. Av Vesaas, der finnes, jeg har lest biografien om Fønhus, interessante utvekslinger mellom de og Fønhus med sunnet Tarjei Vesaas, da, fordi han skrev brev til Vesaas, og skrev han, åh, skulle ønske jeg var sånn som deg som kunne skrive om folk. Men du, jeg kan bare, og det er nok sant, det folk sier, jeg kan bare skrive om dyr, og det stemmer da. Fønhus er kjempedårlig til å skrive om folk. Men han er veldig god på dyr. til og med bedre enn Vesaas på dyr. Men med tanke på det, leste du alle de 70 bindene? Nei, ikke alle 70, men leste veldig mye. Og det er noe monomant, det forfatterskapet til Fønhus, så skal vi ikke snakke så mye om det, men det, den ene boka heter Jerv, den neste heter Gaupe, den neste heter Måren, og så hold han på da. Men du, mener du da, altså Fønhus for eksempel, ikke egentlig da fortjener klassikerstatus? Nei, men han har skrevet et par fantastiske bøker som jeg synes godt kunne blitt lest i dag. Og om jeg bare har fått oppdrag det, så tror jeg det holder. Det er noen veldig flotte bøker der. Men han var en utålmodig forfatter. Han gadde ikke fullføre helt. Han hadde noen svakheter der som gjorde at han nok ikke nådde Vesaas til mer enn skinnleggen. Ok, tenker jeg.
Da skal vi bevege oss tilbake til Vesaas. Vi skal se et utdrag til, eller få servert et utdrag til, og du skal sikkert ta et forbehold om liksom, det rent sceniske, for det er jo, har jo sine begrensninger her. Vi har en dekorasjon som vi har kostet på oss, og så videre og sånn. Den kunne vi ikke by på her, sånn at skuespillerne må... Det er skuespillerne dere får leve med. Skal du si litt hvilken scene Nei, vi skal bare se? Bare et veldig kort tekstutdrag. Det er et tekstutdrag der vi går på mikrofon, prøver å gjøre noen forsøk på å lage det universet. Da må dere løse billettet og komme på Riksteatret. Det er helt riktig. Takk skal du ha. Et kort utdrag fra når Matti skal til Handelsmannen. Jeg tror vi skal gå ned for å yte dem den fornødende rettferdighet. Det er veldig kort, så du kan bare sitte. Tom! Det er veldig kort, så du kan bare sitte. Ja, jeg har sett det før. Drops for 50 øre. Kamfer? Ja, som før. Vet du hvordan et rugdetrekk kan komme til å flytte seg slik at rugda flyr rett i ved et hus der han ikke har vært før? Det flyter seg vel ikke? Det kommer et slikt trekk på en ny stad, så er det vel en unghane fra i fjor som har begynt for seg selve, tenker jeg. Tror du det? Ja, det er godt nok. Er det noe du har sett nylig, kanskje? Nei, ikke på denne måten, tror jeg. Det er ikke noe rart dette du sier. Du skal ikke gjøre det mindre enn det er når det ikke er lite. Hvordan er det med søster di? Nei, det er de evige kuftene, det vet du. Alt hun tjener etig opp. Og nå er det grå au. Kan vi si altså, at dette var en liten test fra din side? Altså, hvor mange var mer oppmerksom på Lasse enn på skuespillerne? Nei, ikke sant? Det var bra. Det var et forsøk fra regissørens side om å liksom få oppmerksomhet, men det lyktes da ikke. Nei, det var et forsøk fra regissøren å gi fokus. Da er vi ved Vesaasloven og samler oss litt om det, for det er tross alt han som har gitt oss påskuddet til å møtes. Du sa litt grann. Kan du utbrodere litt? Eller skal jeg går til deg, Tor, for du sa før vi kom ned hit at du har lest ham et veldig stort mellomrom i ditt liv. Altså som en ung og fremadstormende mann, og nå som en godt etablert forfatter. Ja. Ja, han er en av mine tidlige litterære forelskelser. Han inngår for meg i den lille kategorien av de første 3, 4, 5 som jeg leste da jeg... Da jeg gikk fra ungdoms- og barnelitteratur og ungdomslitteratur over i voksenverden. Det var Kielland, så var det Jan Erik Vold, så var det Dostojevskij og Terje Vesaas. Det ble helt... Det er et brukbart knippe. Ja, for, ja. Hvorfor Vesaas i den utvalgte kretsen der? Nei, det skal jeg gi litt kredd til norsk skolevesen. Fordi han ble dyttet på oss. Og det, jeg stiller meg ikke i køen av de som synes det var kjipt, synes det var fantastisk. Så fikk vi å lese Fuglene. Og det er jo et av de tandreste og fineste verker som er skrevet. Det er verdenslitteratur. Det er ikke litt bra, sant? Det er veldig, veldig, veldig bra. Og jeg var en unge mann da, følsom ung mann. Mer følsom enn jeg er i dag, vil jeg påstå. Og det gikk rett inn i verket som jeg var, som et åpent hus med vinduene alle åpne. Det var helt fantastisk. Så jeg leste det, og så jeg ser at Lasse her har denne her fine skrifter i samling. Og så skrev jeg skrev særoppgave om han på i første gymnasiet. Og da fikk jeg den av mamma, fordi man var på mammutsalget, den skrifter i samling. Så jeg leste nesten, ja, sikkert halvparten av det han skrev den gangen, og alt bare rant inn. Det var helt vidunderlig. Min særoppgave, den hadde titlen. Du lurer på titlen til den nye boka di? Ja. Du lurer på det? Ja. Ja, skal du høre hva Tore Redberg kalte særoppgaven sin om Terje Vesaas? Kan jeg stjele den hvis den er bra? Nei, du kan ikke stjele den. Han er ikke god nok. Det var noe pompøst. Det var kvinner og klang.
På om Vesås. Om Vesås. Ja. Ja, ja, men når jeg leser Fuglene om igjen, så tenker jeg at det jo fint. Jeg vet hva den unge Tore Renberg har tenkt. Det bare litt pompøst. Når han går, så han tenker sånn, det gikk som et elektrisk støt gjennom meg, sier Mattis. Når han kommer borti i turnipsåkeren, er det ikke det? Sant? Han skriver grævla fint om jenter og kvinner, Terje Vesaas. Så jeg forstår hva den unge Renberg har hatt på gang der. Det bare... Det er ikke helt... Det sitter ikke helt. Når du da kaller det verdenslitteratur, tenk, det skal vi utføre deg på, at du skal si litt mer om hva det er som gjør det til det, men ditt forhold, Kjersti, til Vesaas? Jeg tror jeg må ha vært omvendt at det mer følelse om noe enn jeg var før, fordi jeg har ikke så sterkt inntrykk av han fra skolen også, men det kan altså alt. Du leste han på skolen du også? Ja, ja. Så, men da var det litt sånn, ja, som jeg snakket om i stad, da, at jeg følte mer at det handlet om liksom å knekke en kode, og at man skulle svare det som var riktig, da. Ser du det? Men nå når jeg leste Fuglene på nytt for ja, kanskje et år eller to siden, da jobbet jeg med den siste romanen min, og da gjorde den et veldig sterkt inntrykk på meg, og jeg noe av det, altså for da skriver jeg om det der å våge å slippe andre mennesker nære da, og jeg leste et sted, og det var om Fuglene, det der med at å bli kjæreste med noen er liksom det mest banale og det mest kompliserte et menneske skal få til i sitt liv. Og det der at for Mattis, jeg føler liksom, det der er det samme, eller noen synes det er kjempelett, men jeg synes det var vanskelig. Jeg kjente meg veldig igjen i Mattis, og ja, at de sier at de, den der tosomheten, og ja, også alt jeg skriver handler jo nok om en slags sånn utenforhet, da. Men også Hege og Mattis og den der ensomheten i den tosomheten, det, og det, den søskenrelasjonen der. Og jeg må si, altså sånn som jeg snakker, jeg vet ikke om det er lov å snakke om sånn brist i verken når, hvis, når det kommer noe, men, men det er jo det jeg liker, men altså fordi når jeg leser nå, så har jeg en samtale med forfatteren. Det er liksom forfatteren jeg er opptatt av når jeg leser bøker, mer enn jeg er opptatt av karakteren, og jeg lurer på hvorfor forfatteren måtte skrive boka, hva han ville vekk fra, hva han skulle finne. Og i, da jeg leste Fuglene, så var det sånn, i begynnelsen så følte jeg sånn at nå, her prøver han å skape en karakter, Mattis, og nå, også det å klare å skape en karakter med altså mindre evner enn en selv har, tenker jeg er veldig utfordrende, da. Hvordan på en måte legge de grensene? Det er jo så teknisk forfatterlesemåte. Ja, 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 men det er det der. Ja. Ja. Også, men også da følte jeg litt at han liksom, kanskje gjør han litt søt, eller litt sånn, jeg var ikke helt med i begynnelsen, men etter hvert så synes jeg han er bare mer og mer inni, det akkurat som om Mattis forestillingsverden tar over hans egen forestillingsverden, og etterpå leste jeg jo at han sa at det nærmeste jeg kommer å beskrive dette er det som et selvportrett, at det er kunstneren som står utenfor, og som lever i en forestillingsverden som kanskje blir misforstått, og som er vanskelig å formidle til andre mennesker, da. Men for meg, Kjersti, så er den Fuglene der, den er så... Nå blir det jeg som blir følsom her. Ja. Du som blir teknisk. Nei, det er ikke teknisk. Det handler om å... Nei, det er det ikke. Det handler om å bli berørt, men det handler ikke om karakterene. Det handler om å snakke med Tarja Vesaas, der han sitter og skriver. Vi har en følelsesmessig kontakt. Jeg lurer på hvem han er. Der han sitter og skriver. Jeg snakker med han som sitter levende og skriver... For når jeg leser Fuglene, så glemmer jeg han. Ja, ok. Ja. Du leste, den er for meg så vilt sann og til stede i alt den gjør, at jeg ikke... Da er jeg der som, jeg ønsker at litteraturen skal ta meg til Mattis og Hege og de to tretopperne. Og, ja, men ja, det er interessant, for da har vi helt forskjellig forhold til litteratur egentlig i utgangspunktet. For jeg er interessert i han som, eller hun som sitter og skriver, og egentlig ikke så opptatt av karakterene. Er det hele tiden at du er mer opptatt av forfatteren enn det han skriver? Eller uansett, for jeg vet... Når det er bra? Ja. Okay, for jeg har det motsatt. Ja. Med teater, ikke sant, så sitter veldig ofte og lurer på hva i all verden folk har tenkt. Mm. Og hvorfor de gjør sånn, og hvor var de tenkt her, og hvorfor har de kostymer, hva er scenografen tenkt, og alt som blir sånn fagmenneske.
Men de gangene jeg virkelig blir berørt, da glemmer jeg tid og sted og går inn i historien. Det skal sånn veldig mye til. Ja. Men, nei, jeg har det ikke sånn, for jeg har sånn der... At hvis en roman er skrevet av nødvendighet, så merker man det, og da tror jeg at leseren kan gå gjennom den samme eksistensielle forandringen som forfatteren gikk gjennom da vedkommende skrev den. Så det handler ikke om det tekniske nødvendigvis, men det handler om den. Fordi man forandrer seg når man sitter og skriver en roman. Jeg er helt sikker på at Tarjei Vesaas var en helt annen når han begynte å skrive på romanen, og når han var ferdig med romanen. Og det er den forandringen jeg vil kjenne når jeg sitter og leser. Spesielt. Og det å sitte, apropos, ja. Men det er helt til min, med Sandemose da, han sa det, å sitte og skrive romaner, altså det er noe sånn barnslig over det, å sitte og finne opp Mattis og finne opp Tusten og sånn, men når det er han selv, når det er han jeg kommer i kontakt med, hans verden, som jeg kan kjenne meg selv igjen i, da blir jeg interessert. Ja, men da har vi det på ulike... Nej, men det är helt förståeligt, men samtidigt sa du då du började svara på detta så sa du att du eller uppfattade att du sa du identifierade dig med Mattis. Jag kan identifiera mig med Mattis. Det, ja, ja. Mm, men då tänker jag ju att det är fördi Vesaas klarar att putta något av sig själv. Jag tror inte han, jag tror inte Mattis hade varit en trovärdig karaktär hvis han inte kommer fra Vesaas, hvis han, altså, Vesaas har gått i dypet av seg selv og skrevet frem noe i Mattis, da. Gjennomlevd, som Ibsen ville ja, sagt. Ja, så jeg tror jo det er Vesaas og ikke denne fiktive karakteren Mattis jeg kommer i kontakt med. Men tror du som da lar deg forføre av skikkelsene og historien, det jeg har forstått på deg var at du identifiserte deg med Mattis på skolen, også med Hege i dag, stemmer det? Mm. Ja. Om du sier litt mer om det? Ja, jeg har vært litt opptatt av det med å lese på forskjellige stadier i livet, så jeg har et lite knippe med romaner som jeg leser sånn med 10-15 års mellomrom, bare for så, det synes jeg er litt interessant. Og dette er en av de. Den har jeg lest den før i dag, så jeg har lest den for fjerde gang. Jeg noterer alltid bakerst i bøkene når jeg leser dem, så der står det. Sånn. Første gym, eller 9. klasse var det, ja, så 1998 og sånn, og nå da. Og jeg merket stor forskjell i lesing av Fuglene denne gang. Det var veldig interessant. Jeg synes han er morsommere. Det er første gang jeg synes han er ordentlig morsom. Alltid synes han var veldig trist, litt polsk og trist, ikke sant? Og veldig poetisk og underlig. Nå synes jeg han er morsom og litt hverdagslig. Jeg synes scenen er ganske realistisk, det har jeg aldri tenkt på før. Da var det jo, spilte det jo her, ikke sant? Jeg kom inn og skal ha sno på butikken. Og så nå er jeg veldig på Hege sin barnehalvdel. Det har jeg aldri vært før når jeg har lest den. Da har jeg vært på Tusten sin barnehalvdel. Nå er jeg jo far, og 46 år, så det har jeg... Men det er en veldig interessant reise, det synes jeg, i livet. Og så leser jeg den samme boken om igjen og ser hvordan du og den forandrer seg. Og så er det sånn... Som et slags ekteskap der. Kan du komme til å se deg med Jørgen da, neste gang du leser den? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Det er ikke det at jeg ikke identifiserer meg noe som helst med Tusten, men jeg synes det er spennende å se hvordan det der flytter på seg. Lasse, hva sier du til disse divergerende angrepsvinkler eller opplevelsesformer når det gjelder et verk, et virksomhetsverk? Du sa jo noe... Ja, altså, for meg er det stoffet som engasjerer. Jeg tenker ikke så mye på forfatteren, selv om jeg er enig om at det er jo... gjennom Tarjei Vesaas sin dette her, og han skriver liksom ut ifra Mattis Tusten, så det er, de flettes jo sammen, men fascinasjonen går på Mattis og også Hege. Det er en veldig interessant karakter, og kanskje også i denne gjennomlesningen så ble jeg mer opptatt av henne, for det, når man kommer litt opp i livet, så er det jo, hun er den ultimate 40-årskrise. Hun har blitt 40 år gammel, Hun bor sammen med en bror som er helt avhengig av henne. Det har ikke kommet en mann. Hun begynner å bli grå i håret. Og man er akkurat den alderen hvor man merker at, som vi alle merker at, å ja, det er sånn det skal bli, ja. Og det er jo 40-årskrisa. Når man kommer til et sted hvor noen da begynner å kjøpe motorsykler og andre ting, så er det man plutselig får den sorgen i seg. Jeg tenker at, altså man har kanskje, uansett hva man holder på, så har man sånne der... Hygnøtter, man skal et sted, man skal realisere seg, man er på vei oppover, men plutselig kom til et sted hvor det stopper opp, og for henne så har det jo virkelig stoppet opp. Ikke sant? Sånn er det, og sånn skal det bli. Han er avhengig med, jeg må strikke koftene, og ja, det var det livet. Og det er jo veldig gjenkjennbart og sårt, da. Så akkurat den historien
fascinerer meg, veldig, men samtidig så lever jeg inn både i Hege og Tusten, altså Mattis, med hans måte å ikke strekke til i tilværelsen, ikke sant, og ikke takle de, altså, som vi alle kan kjenne på, men han har det bare mye mer ekstremt. Han har masse det praktiske han ikke får til, masse av ja, men det å være klok og skarp, som man snakker om. Det er ikke få ting, og ut fra dette så, men, så har han liksom andre måter å se ting på enn en mann uten filter. Mm. Som bare suger til seg liksom inntrykkene og klarer å sette ord på dem i en overraskende både for oss og for han. På en måte. Så, ja. Altså, litt som Kjersti, allikevel så har jo ditt arbeid med dette stoffet, og sånn som jeg har forstått det fra våre samtaler, har jo egentlig handlet om til syvende og sist å identifisere seg med Vesaas. Du har jo gjort deg til hans forteller, eller videreformidleren av hans stoff, og til og med i den grad at du oppdaget, jeg forstod det i hvert fall slik, at du oppdaget en, skal vi si, en livsholdning som du har øvd deg en god del på i modenere alder, nemlig the wonderful art of gloing. Gloing, ja. Ja, hvor du setter deg til og gloer. Ja, nei, jeg synes det har vært så veldig flott i så for mange år siden så det igjen, og det Mette Jansson hadde intervju med Tarjei Vesaas på slutten av 60-tallet, var det vel. Og hvordan da snakker om det å glo. Så det er viktigheten av å sitte og glo. Jeg tenkte, det er et veldig flott begrep. Ikke sant? Det er bare det. For vi bruker så lite i dag, vi er jo opptatt av masse Snapchatter og alt det. Vi skal kommunisere, det skal skje ting hele tiden. Men det setter seg ned og bare glane, se etter et landskap, se på himmelen. Så jeg har gjort mye av det, sitter i timesvis og sett på himmelen. Og også med dette arbeidet. Det er litt den der, det meditative, og det er helt, det merker på intervjuet med Tarjei Vesaas. Det kan andre svare bedre for enn meg, men merk på han, merk på diktningen, og det merk på matteskikkelsen at det er noe han gjør. Bare sitte og la det strømme på. Og det har også i perioder vært min tilnærming til stoffet. Mm. Ja. Og da har du snakket deg frem til det som vi må snakke om når det gjelder klassikerne. Altså, hva har vi lov til å gjøre med dem? Nå henviste du til hans to arvinger som sitter her, som jo, må jeg si som teatersjef, gudskjelov være opplyste mennesker, sånn at de er ikke dogmatiske og uforbikommelige. Men samtidig så har de selvfølgelig en form for ansvar å forvalte et livsverk, og en person, et sinn, som altså er den du snakker om, som du leser deg til. Hvor fri har du følt deg? Og det dere skal si noe om er hvor fri burde han ha kunnet føle seg. Hva tåler klassikerne? Det var en 3-4 spørsmål. Ja, det er samtidig hva klassikeren, hva litteratur tåler i hele tatt. Noen har sagt at skal man tilnærme seg et stoff, skal man dramatisere et stoff, eller filmskapet sier det, så skal man lese boka en gang og så kaste den ut av vinduet og skrive. Og ta med seg det man har med seg. Så fritt vil ikke jeg gå til verks, i hvert fall ikke. Filmfolk sier jo til og med et hakk mer, de sier ta helst en dårlig bok. Ja. Sånn at du står helt fritt. Ja, ok. Nei, men så på en måte så føler jeg meg fri på en måte at jeg må sette meg inn i stoffet, og jeg må lese stoffet med et varmt hjerte, som Vesaas skriver om. Og så da prøve å formidle det jeg har inni meg da på en scene, gjennom da selvfølgelig alle de som jobber sammen med, og som vi lager dette som et kollektiv. Noen friheter må man ta, og faktisk for å være lojal over en forfatter, så må man være litt illojal. Man kan ikke være bokstavlig, man kan ikke ta alt som står der og prøve å gjengi det på en scene, for det er forskjellige språk. Det å fortelle noe i en bok, og det å fortelle noe på en scene, det er forskjellige sannheter, og det er noe som fungerer veldig flott i en bok, fungerer ikke på en scene, men det kan være andre ting som fungerer på en scene som en bok aldri vil være i nærheten av. Så det handler, vet du, om å ta tak i stoffet med all respekt og prøve å formidle det som, ja, hva er det som står der? Jeg leser stoffet og prøver å formidle det jeg forstår av det jeg opplevde ut på en scene.
Ikke hva masse forskjellige akademikere har sagt, og viktigheten av ditt og datt og datt, det interesserer meg ikke. Det er, jeg leser med et varmt hjerte, og prøver å formidle det med et varmt hjerte. Som da kolleger av Vesaas, av dikteren, så må vel dette være musikk i deres ører. Men... Altså, jeg tror... Lasse er inne på det her med at det er forskjellige språk, og det er en sånn grunnleggende innsikt jeg tror må ligge i bånden her for å forstå liksom, scenekunst og roman. Og vi må være veldig klare over at disse språkene er veldig ulike, og når forfattere som oss kommer inn i teaterverden, så ser vi at ja, de gjør det sånn. Det er en helt annen greie. For vi som skriver for eksempel romaner, sitter der. Det er oss. Det er meg og redaktøren min, og noen ytterst få andre som er ferdige med den saken. Og det er et kollektiv. Det er kjøkken med krevlig med kokker på, så skal de bli enige, og de gi og ta. Så vi forstår det, forfatteren må forstå det. Og så har forfatteren også lov til å tenke. Fordi at det av og til så kan det virke som om en kan lure litt på hvorfor i all verden setter de opp dette når de ikke bryr seg om originalmaterialet. Ikke sant? Ja. Så det er vel en del av oss som har vært på teater og tenkt, hæ? Er det Shakespeare? Det er ingenting igjen, for det er så mange som liker taterleik. Det er mange som jobber i teater som liker leik, taterleik. Og så glemmer de at, åja, det var vist Jon Fosse. Åja, det var vist... Nei, det gjør ingenting. Så det kan da være litt sånn... Jeg så en oppsetning av Rikard den tredje på Dramaten for et par år siden. Herregud, altså. Det var ingenting igjen. Det var noen mennesker som stod rett opp og ned. De var helt likt kledd og bare sa teksten rett ut. Og de sa også hverandres replikker og sånt, så tenkte jeg, nå må dere holde opp med dette. Så det er den kampen, liksom, kan vi dele oss forfattere. Blir du da opprørt på Shakespeares vegne, eller på ja, teaters vegne? Ja, da blir jeg opprørt på Shakespeares vegne, for det er jo nesten det beste litteraturen som er skrevet. Så hvorfor skal du... Så hvis du begynner med noe sånt med Vesaas, så vil i hvert fall en leser som meg... Jeg dreier jo en greie på gangen, dette er et elsket verk. Høyt elsket verk. Så hvis noen skulle liksom gå sånn løs på det for å krige med det, så vil i hvert fall en se at publikum av min type da, som kommer der for å se det elsket verket representert, blir nok så irritert. Men dette jeg sier nå, det finnes det mange andre syn på enn det som jeg står for. Det er nok så konservativt syn jeg har på dette, tror jeg. Men gjør det noe? Altså, verket finnes jo fortsatt. Ja, men den ene muligheten av formidling, den ene muligheten av å la dette blomstre som det fantastiske de gjør, ofte tenker jeg, måtte de gå løs på det? Det tenker jeg litt for ofte, synes jeg. Jeg er enig med det, men ikke alltid. Ikke sant? For det er at man skal ha respekt for stoffet, men skal også kunne gå løs på det og kunne tilføye noe annet til stoffet. Ikke sant? Og virkelig filleriste og ta det i en retning, for stoff, litteraturen er der allikevel. Men jeg er enig med at det er veldig mye som blir ødelagt. Altså, kjente dramatikeren, eller regissøren Robert Wilson, han setter jo opp den ene oppsett den andre, og om det er Per Gynt, eller om det er Tre søster, eller om det er, ja, hva det skal være, så er det, ja, så lager han greier og sier, and now we need some text here. 8 seconds. Ikke sant? Og det er egentlig, teksten ikke spiller noen rolle i hele tatt, og det er en måte å angripe teater på som, ja, det er ikke mitt hjerte nært, men man må kunne ta og riste i det og prøve å gå forskjellige veier med, også med Shakespeare. Ikke sant? Man kan ikke spille sånn som man gjorde liksom, way back when. Man må kunne tillate seg å finne andre vinklinger og sånt, og angripe stoffer for å gjøre det relevant også. Kjersti, hvor står du i den saken? Du har jo også møtt teatret. Teatret er bare en mulighet og en mulig vannskjebne for en klassiker. Det er jo mange andre måter de kan komme til å lide på. Men hvor står du i denne saken? Synes du vi kan herje fritt med dem, fordi de finnes likevel? Det var et litt ledende spørsmål, men... Ja, i stor grad så tenker jeg det, og jeg tror jo at hvis det er... Det er i hvert fall sånn jeg har tenkt i forbindelse med oversettelser, da, så kanskje kan sammenlignes litt, hvor jeg ikke har noe kontroll på hva det blir, i språket jeg ikke kan. At jeg bare tenker sånn, håper liksom at det er en kjerne der, og at kanskje noe av det synes uansett. Da. Men med teater var jo... Altså, jeg har en helt ny verden for meg, og det å... Jeg brydde meg jo veldig om språket, da. Så jeg var veldig glad for at setningene mine fikk... Fikk være med? Ja, altså at de fikk være sånn som jeg hadde skrevet dem. Men jeg så jo det, hvordan... Altså at en liten setning som knapt man legger merke til i boka, kunne bli altså et ansiktsuttrykk og en sånn stemning som fikk kjempeplass i teatret.
Og også, men også selv om setningene mine, så var det jo to forskjellige teaterstykker på premieren og på generalprøven, så var det avhengig av hvordan man spilte. Så man må jo bare slippe den kontrollen, og hvis noen går til det med et varmt hjerte, så tror jeg at det er veldig gode forutsetninger for at det skal bli bra, da. Det var på et vis to forskjellige verk, er det du sier? Ja, ja. Det er jo interessant, da. Ja, for det er jo det hvordan i teatret, hvordan sier man det? Jeg tror ikke en forfatter bør innlate seg på dramatikk og på teatervirksomhet hvis man ikke skjønner at dette kommer mest sannsynlig til å bli ganske annerledes enn du så det for deg. Ja da. Og det, altså, og sånn, så er jo de fleste som da kalles klassikere, de lever jo ikke lenger. Og jeg tror det var Agnes Mowinckel som sa at de beste forfatterne er de døde. Da var hun sikker som regissør på at hun fikk gjort jobben sin. Og det er en måte selvfølgelig å si det på. Dere, vi nærmer oss faktisk også avrundingen av denne timen, for det er bare en time vi har lovet og budt på. Så det skal vi overholde, eller i hvert fall etter beste evne. Jeg utfordrer dere til å begynne med, om dere skulle i hvert fall ta de tre øverste verkene på deres respektive kanon. Det kan dere ta etter at vi har kjørt det siste inne, så du får litt ekstra betenkningstid. Men nå skal vi ta et siste utdrag, Lasse, og det er... Ja... Apropos radbrekking. Nei, jeg må bare si litt om utgangspunktet for dette her, om utgangspunktet for forestillingen. Man får jo noen assosiasjoner med hvordan skal man angripe dette, et verk for en scene. Og det var to ting jeg tenkte intuitivt. Det ene var at jeg så for meg en stor himmel, og den andre var at jeg hørte mye pust. Jeg hørte pust, altså det som... blå av vind gjennom trærne. Jeg hørte liksom alt av pust av det Mattis opplever, hans subjektive måte å se ting på, da. Så det begynte da med et prosjekt som handlet om at mye av lydkulissen skulle være pustet. Vind, alt det andre også. Og så har det ballet seg på, og så man er i en prosess. Så til slutt så har vi havnet opp med noe kalt for et pustorkester. Hvor da skuespillerne er med og da lager lydkulissene, da live hver eneste forestilling. Dette er et eksperiment vi har håpet med nå. Altså, dette er bare en liten smakebit, vi får ikke gjort det scenisk og sånt, men med hvordan et sånt pusteorkester blir når da de skal jobbe i turnipsåkeren. Dette er Mattis som da har gått ut og fått seg søkt arbeid og faktisk fått tilslag til å være med i turnipsåkeren. Vær så god. Hva skal du med så mye turnips? Alt nå. Fyre meg i byen da, jammel. Ja, jeg går ut for at du hører med på slikt arbeid før, Mattis. Så du vet hvor langt det skal være med plantene med sparate. Hvordan skulle jeg blive så gammel ellers? Ja, sant nok. Men jeg spurte hvor langt du har lært at det skal være med plantene. Vil du kanskje vise meg det? Nei, nå har du lært av en som ikke kunne stort. Slik skal det være. Vi får begynne med disse to rendene der. Kven kjem først til andre sida. Pang! Hønda! Den jeg hakka er ikke vann med. Skaftet er for langt. Ja, lat deg ligge, du. Det er like bra du bruker fengene. Men er det noe mer ordentlig av når man bruker fengene? Det var godt du sa. Det var godt du var med. Se om jeg flere om denne ferdige teigen. Har du noen gang hørt tale om rugdetrekk? Har jeg vel? Hva da? Ikke noe.
Du har vel aldri hatt et slik trekk like ved huset ditt, du? Nei, du har vel heller ikke rugdetrekk i selve huset ditt, kan jeg tro. Hvem vet? Og da så. Pang! Vil de stanse litt? Hva er det, Mattis? Ser de at jeg blir atlidjende? Jo, og så? Ja, visste du det? Ja, ja. Jeg liker ikke slik innviklet arbeid. Nei, det er så. Skal vi takke rendene dine? Nei, ikke noe. Nei vel. Ja. Her er du og jeg på åkeren. Det er med det. Det var mest som å taka et elektrisk gjerrig. Pang! Det kan si alt de mener. Det vet jeg godt. Da går vi bare rett opp. Dette er det du som forretter bekransningen. Lasse, har du greit, Lasse? Jeg gikk med. Guri Ola, hva ville Tarjei sagt til dette? Det var skikkelig bra det, Lasse. Det kan jeg ikke si. Nei, altså nå skal dere reise dere, for det som nå skal skje er at vi skal ta applaus. Nei, vi har ikke øvd på det. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Men så skal vi altså da, i applausen får vi da nå på begynnelsen av Kjerstis kanon. 97 verker følger de tre vi nå nevner. Ja, de tre, ja. Jeg sier forfatterne eller verkene? Verkene. Prost på sporadens tapte tid. Celine, Reisen til nattens ende. Beckett, da må jeg bare ta den første jeg leste, og det var Første kjærlighet. Mm-hmm. Ok, har du notert dette? Ja, det er håpløst, men da blir det Forbrytelse og straff av Dostojevski, og så blir det Fuglene av Tarjei Vesaas, og så blir det Bartleby the Scrivener av Herman Melville. Strålende. Og så vil du by på? Nei. Nei, jeg tenker meg det. Dere, tusen takk for at dere kom, og tusen takk til dere som fulgte oss der hjemme. Og tusen takk til dere to. Tusen takk til skuespillerne.